Hei, da skal vi montere en servant på vegg etter de tegningene her. De skal tilkobles med rør i rør inni fordelskapet. Det første vi må gjøre når vi monterer en servant, det er å ha opp kubbinga inni veggen til veggboksene og avløpet og til klamring av rør i røren. Nå har jeg merket på forhånd. Da vil jeg ha kaldvannet der på den høyre siden, og varmevannet på venstre siden. Og så skal jeg avløpe midt i. Og så har jeg målt ut at fra senter og til dit så er det 3 cm. Og så har jeg satt et merke der. Veggboksene må være i vater, så det her er vatra opp. Sånn. Da er vi klart å trekke rør mellom veggboksene og fordelerstokken i fordelerskapet. Da måler vi ut, og så tar vi en rørbit som er litt lengre. Hør så. Vi tar 90 på den. Og så tar vi 1,10 på den. Her er rør i rør. Systemet. Det er et varerør ytterrør, og så et vannrør som er innvendig. Her har vi 90 cm. Da klipper vi med saksa her. Først så bruker vi den baksiden her til å ta av ytterrøret. Så klipper vi innerrøret med den andre enden av saksa. En ting som er greit å huske på da, på systemet her, det er at den her overdelen til veggboksen må tres på først. Så tar vi kuplingen. Det er en montasjetang. Vi legger kuplingen inn her. Sånn. Det er et bilde inn her som viser hvilken vei den skal stå. Så låser vi fast. Der. Tar vi den. Da er kuplingen på pressene på røret, og røret stikker så vidt gjennom her. Da skal vi skru inn veggboksen. Da bruker vi en momentnøkkel til å stramme til, så denne får et riktig tildragningspunkt. Når vi hører det klikker her nå, da har vi fått det rette tildragningsmomentet på den koblingen her. Da skal vi ha ned ytterrøret litt der. Skal vi ha på overdelen av veggboksen. Sånn. Og så skal vi ha den klemma her rundt røret. Da har vi klart å koble røret opp i skapet. Da tar vi først og skjærer av ytterdelen. Så kapper vi røret. Cirka rett. Den koblingen der. Sett koblingen i montasjetangen igjen. Så skal vi få den her på fordelersjokken. Og stramme med momentnøkkelen. Der var tildragningsmomentet riktig. Så skal vi gjøre tilsvarende på varmevannet. Den skal være 1,10 sånn cirka. Tettinga for det her nå, det går på den rillen på denne skråkanten her. Da blir røret klemt og formet til dem, som gjør at den koblinga blir tett. Så skal vi tilsvare den opp i skapet. Her kneppet den for tildragningsmomentet. Da mangler vi en ting på vannledningene. Det er å klamre dem, eller feste dem. Det er noen regler som heter at et klammer skal være minimum 15-30 cm fra skapet.
eller fra vägboxen. Så I det här tillfället så är vi så heldiga att det 30 är mitt emellan så då berger vi med ett klammer där och ett klammer där. Da skal vi montere avløpet. Satt et kammer der, midt mellom veggboksene. Det avløpet her det ikke koblet til, det kun for å vise hvordan det gjøres. Sånn. Det neste steget nå det å sette på en kubbing til vasken. Og den skal være ca. 80 cm på toppen. Grunnen til at vi setter på kubbing, det at vi skal ha noe å skru fast vasken I når vi kommer så langt at den klar til montering. Da det klart til å legge plate utenpå for eventuell baderomsplate eller flislegging eller hva som skal kunden skal ha. I tilfellet her nå så viser vi ikke platemontasjen, men vi skal nå montere vasken utenpå her da. Her vasken som skal henges opp, og den skal monteres 85 cm over gulvet. Og det 85 cm oppå keramikken. Det vil si at de her servantjernene, servantkonsolene, de må da monteres lavere. Da må vi finne ut hvor tjukk vasken. Og da måler vi. Og da ser vi at den 7 cm tjukk. Så legger vi vasken sånn. Satt på jernet her. Og så måler jeg hvor mye det fra utside til utside. Det 50 cm. Da finner jeg midten igjen. Den 27. Og så var det 85 minus 7, det blir 78. 78. Det der. Og så var det 25 cm til hver side. Da merker jeg 25 der. Og 50 der. Så tar vi vateren. Så merker jeg der. Og der. Da har vi det klart hvor vi skal skru opp denne konsolen. Så vi har en skru her foreløpig, så tar vi den på andre siden. Så da har vi vateren legget på. Sjekke at den hviler hele vatersiden nedpå. Sånn. Det ser bra ut. Så sjekker vi samtidig at den vater. Da setter vi resten av skruene. Da vasken klarer å legges opp på servantjernene. Når vi har lagt den opp på servantjernene, så skal den festes med det her som kalles for T-bolta. Til at den skal gjennom her. Vries, og så skal den opp I sporet på vasken, og vries tilbake og strammes. Da har vi fått på T-boltene. Og da kjenner vi under her på hullene at det like stor glippe på hver side. Da vasken klarer å strammes til. Og da må vi skru forsiktig så vi ikke knuser porselenet. Og så strammer vi kryss. Der og der og der og der. Sånn, da vasken fastskrudd. Da skal vi montere de her vinkelkuplingene I veggboksene.
Da må vi hampe på den siden som skal skrues inn i veggboksen. Starte en god centimeter innpå. Føre hampen med klokka, overlappe den andre sånn sitt. Føre den utover. Så impregnerer vi hampen med gjengepasta. Sånn. Så tar vi de andre og gjør samme. Der. Da har vi klart å sette på servantbatteriet. Det fører vi gjennom masken. Og så har vi den plata skiva her, som festes med to lange messingmuttere. Da er det veldig kjekt å ha det fleksible skrutrekkeren til den operasjonen. Og så tar vi på mutteren. Nei, jeg vil ikke skru så mye at du knuser porselenet. Da har vi satt fast servantbatteriet, og da skal vi koble til slangene fra batteriet på vinkelkuplingene som er skrudd i veggboksen. Det er en pakning oppi her som sørger for at det skal bli tett. En pakning som tetter mellom der og der. Vi strammer til den her nå. Så er det greit å ha en tang å holde igjen den med. Hvis ikke så er det lett for at slangen vrir seg og blir knekt på den, og så kommer ikke noe vann ut av den. Samme der. Her. Da gjenstår det å ordne en rørbit mellom tilkoblingen av avløpet fra vannlåsen til røret som kommer ut av veggen. Da finner vi ut at den er 10 cm. Da må vi fjerne gradene på etter kappinga. Da er det fint å bruke en kniv. Da løsner vi vannlåsen. Og der er den montert. Så nå skal det da komme varm vann fra den fordelerstokken her, ned på veggboksen og opp i servantbatteriet. Tilsvarende kommer kaldt vann på høyre side her, gjennom veggboksen, opp slangen og ut av batteriet. Avløpet går ut gjennom den vannlåsen her og ut i spillvannsledningen.